dag! Nu har jag gjort lite morning yoga. Det var lite... När det blir lite, lite för vanskligt och lite för tungt. Med en, för jag har kisekram där. Jag gör det med en gång jag står upp och då vill jag ha något lite roligt bara för att väcka kroppen. För att jag är så sjukt stiv om morgonen. Helt så här. Det känns inte att ryggraden min är en halv meter kortare. Den är kortare, det vet jag. Men inte en halv meter. Så jag gav det inte att göra hela, men jag gjorde sådana 18 minuter. Så syns det var ok. Nu är jag väldigt sulten så nu ska jag laga mig breakfast. Här har vi frukosten, brödskiva med majonnäs och tomat och gulrot och kaffe. Nu har jag gjort mig klar till att fär och trän. Ska dra en styrka på överkropp idag. Och det blir bra. Det vill jag ha en lite sån dag i förhållande till igår. Igår var jag så vitt ut av det då. Så, let's go! Her har vi lunsjen min. Det er gulrot, tomat, litt paprika. Så ligger det en kyllingfilet under her fra i går. Og så to egg. Nøm. What? Her på meg vanlige klær på en ukedag og leppestift. What? Nei. Men i dag, da jeg syklet til treningssenteret, så var det skikkelig kaldt. Eller mye kaldere enn jeg trodde det skulle være. Og da bare, yay! Nå kan jeg begynne å... Kle meg ordentlig til høst. Selv om det er 14 grader. Det er jo ikke skikkelig kaldt, men det er kaldere. Det er derfor jeg tar på meg pannebåndet mitt, som jeg lagde 2 år siden, tror jeg. Også bare denne sånn boleroen over singletten. Grunnen til at jeg i det hele tatt gidder å sminke meg, er fordi jeg skal reklamere på kameraet mitt. Da må jeg ut blant folk. Og på buss, faktisk. Så jeg skal på en mini-adventure alene. Det er så lenge jeg kan faktisk ikke huske. Jo, i fjor høst tok jeg buss utover til Sørlandssenteret. Eller Sørlandsparken. Det var sist, tror jeg var alene der. Så jeg blir jo litt vant til å sitte på om en halvår. Ja. Tok inn kameraet mitt, og så skal jeg få beskjed om de kan reparere det, eller om jeg skal få nytt. Så ja. Sånn er det. Jeg er veldig sulten, så jeg må lage noe mat. Jeg har mat! Og jeg ser på Masterchef fra i går, for jeg så ikke på det. Mens jeg mandler meg opp til å eventuelt ordne meg kaffe snart. Herregud! Jeg røyter så latterlig mye, hvis noen har tips for røyting. Jeg vet jo det, fordi jeg har veldig mye lyd fra nærmekene. Jeg vet jo at det er fordi at jeg bleiket håret i sommer, for det var etter det at jeg begynte å... røyte så her mye. Nå har jeg et hår midt i ansiktet. Men det... Så hvis noen har tips om hva jeg kan gjøre... Det tas imot. Å, herregud, hvor mat det er. Akkurat da jeg gikk ut.
og skulle gå sykkel til bussen, så begynte det å regne, og hadde ikke på noe regn og greier. Men det er så rart, når jeg ikke, jeg er jo veldig sjelden til byen, og skal jeg til byen, så er det noe jeg skal gjøre, eller liksom, jeg er veldig sjelden til byen. Jeg er veldig sjelden på Sørlandssenteret, og jeg tar veldig sjelden buss her i Kristiansand. Så med en gang jeg gjør det, så er det veldig sånn, det er litt artig å se på folk og sånn. Det var faktisk bedre filming på nært hold enn kameraet mitt. Når jeg tente T-lys, og jeg vet at vi har flere T-lysholdere enn det her, så jeg skal leite litt etterpå. Ute ser det skikkelig mørkt ut, eller det så ikke så mørkt ut på filmen, men det er ganske mørkt, for nå har vi blitt så bortskjemt med å ha sol på kveldene, og da har vi jo sol inn her. Så klokka er bare 7, men det, jeg føler det veldig mørkt, men jeg ser jo det er jo kjempe lav himmel, som man kaller det. Så det er kanskje ikke så rart at det ser mørkt ut, og det regner. Fokuser. Takk. Så ja, å tenne lys. Nå driver jeg å redigere videoen, og så er jeg ferdig med det. Og lager meg saft. Åh, ja. Bare koselig. Bare koselig. Fanti! Woohoo, 6 stykk. Nå kan jeg jo ha lys litt andre plasser enn akkurat i det vinduet. Kan jeg lyse la med disse plantene. Der. Oppa her. Hvorfor ligger det i hodelykt der? Den er ikke min, så det kan ikke jeg forklare. Legg den opp her. Ja. Lys oppå der også. Koselig. Tror jeg må ta meg en tur på IKEA og kjøpe litt lys i høstfarger. Eventuelt Halloween-farger. Så. Her har vi ost i bakgrunnen. Lys. En blomst som ikke er ekte. Og her er det kjempekoselig. Jeg vet ikke om jeg har visst dere boden vår. Men nå skal jeg i den, så nå skal jeg vise dere det. Jeg må ut. Oi, her var det veldig mørkt. Før man er veldig masse edderkopper her. Kanskje ikke. Det jeg skal hente er plomme sultetøy. Vi har litt her ute. Julepynt! Og halloweenpynt! Så her har vi masse greier. Her har vi kveldsmaten. Og dette er så godt. Brød, plomme sultetøy og brunost. Og så er det lakristøy. Njom! Hvis man har skikkelig, skikkelig enkel halloween-sminke, så er det jo bare å sminke seg, og så gni seg i øynene. Nå skal jeg ta bort sminken min. Kanskje det kan være lamme med da. Godnatt! Jeg vet jeg har sagt godnatt, men jeg tenkte bare å vise dere hvem som er la med meg om natta nå når han halvår ikke er hjemme. Det er han Flode. Jeg våkna faktisk i morges og lå igjen og holdt det rundt han. Han er fra Spania, IKEA, så han er vel egentlig svensk, halv spansk. Hola, pojkvenner. Ja, Flode. Han kan ikke se noen rett i øynene. Så igjen, god natt.